Hvis du liker pepperkake, så kommer du til å elske denne. Jeg vet ikke hvem skal kalle deg. Pepperkakekaka. Når du skal lage den perfekte desserten, så er konsistens like viktig som smak. Og her får du alt. I tillegg til den crunchy pepperkakebunnen, så skal jeg ha et lag med seig karamell og en silkemyk sjokoladeganasje på toppen. Heimelaget karamell er ikke noe vanskelig å få til. Når du ser at sukker bobler godt og er blitt gyllen, så har vi godt meierismør og fløte. Og har du i litt vanilje, så lover jeg deg, da får du den beste karamellsausen. Dette her kommer til å bli så godt under sjokoladeganasjen som jeg skal lage. Jeg vil at den skal smelte i munnen, så derfor bruker jeg Freya sin dronningsjokolade. Pepperkake er jo ganske krydra, og man vil jo ha en balanse. Så den trenger en skikkelig god og fyldig sjokoladesmak. Altså, denne kaka her kommer til å bli en crowd pleaser. Man forventer kanskje å få riskrem som dessert i jula, men det er kjekt og overrasket med noe nytt. Og selv om jula handler om tradisjoner, så kan man jo skape nye også. Wow, se hvor blank og fyldig den er. Og så, det kjekkeste av alt, pyntinger. Det første jeg begynner med er at jeg alltid tenker på hva som er inne i kaka. Denne har jo karamellfyll, så da lager jeg en liten halvmåne. Bunnen er laget av pepperkake, så da bruker jeg det som stjernestøv. Så har vi noen julestjerner her, og noen søte små pepperkake min. Jeg skal også ha litt stjerneanis. Man kan jo ikke pynte til jul uten rødt og grønt, så jeg bruker tyttebær og rosmarin for å gjøre denne juledrømmen komplett. Og jula handler jo om å glede andre, og det er akkurat det denne kaka kommer til å gjøre.